Det kan være at clearance som standard står til automatic. Den skal gi deg en eller annen clearance-verdi som ikke skal krasje i noe, men ofte så er den litt uoptimal. Du får et rapid move som kanskje stopper litt høyt oppe. Så jeg anbefaler å velge plain in C og sette en fornuftig verdi. Dette er et offset i forhold til nullpunktet. Så i og med at vi har nullpunktet vårt her i dette tilfellet, så er den da 10 millimeter høyere. Så kan du se her at den feeder inn i en arc vertikalt, og det er på grunn av at leadin er satt til vertical tangent arc. Og det er veldig ofte et godt utgangspunkt, så jeg anbefaler den og det samme på leadout. Med mindre du har noen andre preferanser. Så ser vi på linking, og her skjer det interessante. Øverst her så har vi links along cut. Så det er hvis vi har et gap i overflaten. For eksempel hvis vi ikke hadde fjernet disse hullene, så ville dette vært et link along cut. De har satt blane spline, så da vil de ha laget en eller annen spline langs denne overgangen. Og så fungerer det sånn at du setter et threshold i enten prosent av diameteren på verktøyet, eller i millimeter. Da du kan velge hva som skjer hvis du har et lite threshold, eller gap da, og et stort gap. Så har vi link between cuts. Og det skal jeg forklare et annet sted litt senere, tror jeg. Men så har vi link between passes. I og med at vi ikke har materiale mellom en del av disse stedene, så får vi nye passes. Og de store passene nå, de som er større enn 2,5 mm, det er disse der vi har retract moves nå, de bruker linktype retract og clearance. Sammen med retract og clearance så kan du også sette use lead in and lead out. Hvis du ikke gjør det, så vil du få et retract move, og så vil du bare banke rett ned på andre siden og fortsette. Og derfor så er det jo de gangene du velger retract to clearance, eller eventuelt retract to feed distance, så bør du også velge use lead in and lead out. Feed distance er definert på NC-tabben, og her ser du at i dette tilfellet så gir det for så vidt mer mening å bruke retract to feed distance enn å gå helt opp til clearance plane. Det siste vi kan gjøre her er å i stedet for å velge to sett med geometrier og be om å få kalkulert egentlig det samme to ganger, så kan du sette på Rotate to Path og si at du ønsker å rotere rundt Z-aksen 180 grader, to steps. Hvis du gjør det da, så har du fått en relativt gratis generering av to paths på andre siden, men da har vi fått noen linking moves. Som du ser nå faktisk i Gaucher-modellen. Flere måter å håndtere det på, og det enkleste er selvfølgelig å bruke links between passes, og bare sette det til clearance plane, sånn som dette. Et alternativ er å la den stå som retract to feed distance, eller øke feed distance for den saks skyld. Og så gjøre noe med gauge checking. Men i det tilfellet her så er det er bedre å bare retract til clearance. Så lenge du har check link motions for collisions, så vil du i utgangspunktet få collision checking, men per default så sjekker den bare feature surfaces, og dette er den eneste feature surfacen vi opererer på. Så i SN så ser ikke denne modellen resten av denne toolpathen, ser ikke resten av modellen vår, og derfor så tror den at det er ok å slide rett gjennom her. Så det kan vi gjøre ved å lage en ny gauge group. Og så kan vi si at vi vil ha en allowance på 5 mm fra other surfaces, så kan vi plukke de surfacene vi bryr oss om. Jeg anbefaler absolutt ikke å gjøre det i dette tilfellet her, men jeg kan bare vise kjapt. Hvis vi da lager en feature som inneholder for eksempel den da, definerer det som en void feature, det har ingen praktisk betydning av at det blir enklere å filtrere på de. Så velger vi den, ok. Når vi applyer nå, så ser du at da vil den løfte over. Men da skjer det litt weirdness, fordi at vi har sagt at vi ønsker å holde oss 5 mm unna denne surfacen, så kommer den ikke i gang her nede. Så her ser du at måten den håndterer det på er å move tool away along surface normal. Det er klart vi kunne jo løst det på den måten her, da, og sette en veldig liten allowance.
Men det virker jo egentlig tullete å drive og sneie rett over modellen, så noen tilfeller trenger du det her. Men i det tilfellet her så er det helt klart, glem dette og gjør et retractor clearance linking move.